aksjonsgruppa, så er jeg bare helt overvelda over hvor mange vi er her i dag. Takk til hver og en av dere. I denne saken står vi samlet. Hele lokalsamfunnet, hele distriktet, hele fylket. Vi har fått støtte fra fjern og nær, fra pasienter, fra fagfolk, fra politiske partier, og ikke minst fra folk på grasrota. Og fra gode naboer i nabofylket. Alle kan bli råket av sykdom og skade. Men helsa vår er mer verdt enn et budsjett i balanse. Nå må helseforetaket snu og sette mennesker før matematikken. Vi har rett på likeverdige og forsvarlige helsetjenester. Det gjelder rehabilitering, det gjelder psykisk helsehjelp, det gjelder fødetilbudet. Det som er i ferd med å skje, er uforsvarlig. Kutta i Helse Møre og Romsdal må stoppes. Og at vi med bakom her, har et knippe appellanter som nå skal få ordet i tur og orden. Vi kunne stått her til lungt på natt. Saker har fylt avisspaltene i ukesvis. Og mange har skrevet klokt og faglig. Og mange har delt sine personlige historier. Vi i aksjonsgruppa har blitt rørte, og vi har blitt opprørte. Vi har engasjert oss, mest av alt fordi dette angår oss alle.